Hello everybody. I dag så snakker jeg litt sånn veldig høyt fordi jeg nummer 1 ikke kan høre meg selv fordi jeg er syk. Det er egentlig ikke noe nummer 2, så da blir det bare med det nummer 1. Men i hvert fall så er jeg syk i dag, og som dere ser på titlen av denne videoen her, så har jeg tenkt til å lage en sånn hva man kan gjøre når man er syk video. Fordi, queen, vi alle er syke. Jeg har vært syk sånn over en uke. Og så er det denne nydelige fraværsgrensa på videregående, ikke sant? Så det er jo helt fantastisk. Til nå så har jeg bare hatt gode, sånn positive opplevelser med fraværsgrensa, fordi jeg har fått legeerklæring og sånn når jeg har vært syk. For de dagene jeg har vært syk, liksom. Men altså, det tok meg jo 2 timer fra jeg dro hjem fra skolen, liksom, til jeg var hjemme her. Så det er jo, ikke helt nydelig, det er jo ikke det. Og så er jeg en av de personene som bare hater å være syk, bare fordi det er bare så ræva kjedelig, altså. Jeg synes å være syk er bare sånn. Sånn, det er noen som skal ringe deg nå. Hei, ja. Hæ? Filmer hva du kan gjøre når du er syk. I'm gonna call you back in 10 minutes. Ok. Bye. Interruptions, jeg vet ikke, men i hvert fall så hater jeg å være syk mer enn en dag. Og nå på videregående så merker jeg at jeg bare egentlig hater å være syk fordi det er premiere på den setningen her da, men altså jeg har lyst til å dra på skolen. Det har jeg ikke sagt så mange ganger før, men altså jeg liker videregående, og jeg liker medieproduksjon. Vi har jo masse mediefag, og det er jo det jeg liker, så det er liksom sånn, vi har jo mye gøy, og jeg liker egentlig bare skole egentlig nå. Herregud, det er jo helt krise, men sånn er jeg. And I feel like this year is really about like the year of just realizing stuff, and everyone around me, we're all just like realizing things. Ja, så jeg har også drevet med sånn her hosta i en uke i strekk, hatt dritvondt i hodet og føler sånn, jeg prater og så får jeg det ikke ut av munnen, det blir bare sånn, det bare, øret mitt blir bare sånn stengt, ikke sant? Og så, i starten hadde jeg vondt i halsen, og det har jeg ikke lenger, jeg bare hoster hvert sekund. Og så har jeg gått i hodet. Så jeg synes sånn, det er bare det liksom, men det bare ødelegger så sykt. Men også kan jeg sitte her og klage på det. Nå tenker jeg at vi kan komme i gang med hva vi kan gjøre for å få denne dagen her til å bli litt bedre. Nummer 1 kan jo for så vidt være eventuelt å bake seg en brownies, tror du ikke det? En glutenfri god brownies fra Regal. Det synes jeg. Skal vi se, hva trenger vi da til å lage denne browniesen? Skal vi sjekke det da? Sprø utenpå og myk inni. That sounds like good, good brownies. Tilsett kun vann, olje. Åja, det var på en måte det. Ok, vann og olje. Vann, det har vi der. Olje har vi bak her. Sånn, da var det gjort. Kan ikke det bare gjøre seg selv? Åh, jeg hater å lage mat, jeg hater å lage brownies, men gotta do what you gotta do to get it. Get to eat it, ikke sant? Sånn er det. Ok, men jeg har ikke laget brownies på drit lenge. Så jeg vet ikke helt hvordan man skal gjøre det her. Begynne med å åpne pakka. Skal dere som er veldig vanskelig. Da blir det litt sånn. Vær så snill. Bare vær så snill, jeg orker ikke. Må det være vanskelig, liksom? Ja, men da blir det harde veien. Sånn, der har vi laget brownies-blandinga. Og det er på en måte det. Ikke sant? Kanskje jeg kan se pappa her. Sett på stekeovnen. Sett stekeovnen på 175 grader. Er den eller? 175. Så varm luft 160, ikke sant? Da putter vi den ned på 160. Smør en liten langpanne 20-30 cm. It was at this moment he knew. He fucked up. Jeg har ikke målebånd, så jeg har ikke vært så presis, altså. Hvor er sånne ting da? Sånn er det når du flytter den et sted, så vet du ikke helt hva ting er enda. Nei, men da har vi ikke det. Vi må vel ha det, hvis ikke klikker litt sånn i vinkel for meg. Nei. Nei, nei. Nei, men i helvete da. Hun er ute og spiser med en kollega fra jobben. Men altså, jeg må ha... Ja, ikke sant meg vel. Nei, nei, da får vi begynne på det selv. Vi må jo ha kakeform, for det blir litt sånn... Det har vært ikke å ha en kakeform, det er greit at det er nettopp avblettet her, men altså, det er greit å ha en kakeform. Like før jeg ligger den der kaka inn i en ildfast form, altså, jeg kødder ikke jeg. Det er like før jeg smelter den oppi her, altså. 10, 20, 10,
Ja, det blir litt liten, det blir det, men da snakker du ikke det, men det kan ikke være så farlig det, eller? Nei, jeg får prøve å ringe hun der i mora mi igjen, er det mulig, eller? Nei, altså, hvis ikke hun mora mi har tenkt å svare på enten hverken melding, FaceTime-lydsamtale, eller vanlig telefon, så blir det ikke så forbannet enkelt. Altså, jeg gidder ikke å løpe rundt og leite etter en sånn kake, for meg er syk. Jeg er syk, jeg orker ikke å leite rundt etter det. Her lå det ikke noe. Nei, nei. Men det kan jo hende at vi ikke har kakeformen, for jeg har jo leita på hele kjøkkenet, liksom. Og jeg har ikke finnet noe kakeform. Så det kan jo fort hende at vi ikke har fått ordnet det enda. Men altså, vi har jo bodd her snart en måned, så det er jo litt, litt grann rart. Men altså, det kan jo hende det, ja. Så da får jeg ikke vise deg at jeg skal lage brownies, men jeg skal lage brownies når mamma kommer hjem. Og så må du ikke glemme å ta pillene dine. Vi har kolleksjon på mine piller og alt mulig rart. Hostesaft. Dette her er da Noscapin sin hostemikstur mot tørrhoste. Der holdt jeg den litt for langt opp, beklager for det, men her ser dere den. Nå skal jeg ta 20 ml av hver dag. Hvor mye er 20 ml? Jeg kjøpte den i sted, skjønner du. Ja, det er litt mer enn det greia her, så det er bare til toppen da. Og så er denne her, som er sånne brustabletter mot... Men det her er vel faktisk mot bronkitt, ja. Ja, det kan hende at det er. Så det er da den, ikke sant? Og så har vi da... Den her som jeg kjøpte i stad, som da er Fribol sin hoste halsdrops mot urteekstrakt, naturlig urtearoma. Queen. Yay. Og så har vi da Repsils, Essential, Curamed, Paracet. Og så får vi på resept, ikke sant, en tablett inntil 3 ganger daglig. Ja da, så får vi det. Og så er det bare sånn deilig å ha litt sånn god mat. Så jeg har nettopp vært på Coop og kjøpt sushi og sånn fersken iste. Det er faktisk skikkelig godt når man er syk. Digger iste. For da føler man det ikke så drikt fordi man spiser masse usunt. Fordi iste liksom ikke er så usunt, ikke sant? Og så, så har jeg også kjøpt meg 2 lunsjkaker. Så der fikk vi blandet en liten Coop ekstra hål også. Yay! Og så, ja, her har det gått til helvete, ikke sant? Her er den falt ned. Og så tar vi, ikke sant? Det er veldig deilig å bare snu den bort sånn. Og så se på noe et eller annet i senga der. Eventuelt bare kjøre noe deilig å se på den. Det er også helt tydelig, det vet dere jo. Altså, er dere syke, så er det jo det som fort skjer at man bare, ja, ligger her og ser på YouTube. Har jeg noe mer tips sånn på sparket da? Merker at hver gang jeg som tar opp et kamera så blir jeg... Merker at hver gang jeg tar opp et kamera, så blir jeg skikkelig sånn der Og så, jeg merker at når jeg legger frem meg det kameraet her nå, så kommer jeg til å være så drit sliten og så ferdig. Jeg brukte hele onsdagens energi på dere, det kan du si, altså. Det er ikke dårlig. Litt sånn, jo, jeg har jo for så vidt rennet min nesa, og jeg glemte å si det snart nede. Jeg har jo, jeg må ikke glemme det. Det er det som på en måte gjør meg minst, at det gjør litt vondt i nesa, og at jeg snitter meg et par 10 000 ganger i løpet av dagen. Det på en måte går jo greit i forhold til at jeg på en måte hoster. Ja, si 1 000 ganger om dagen da. Og har nesten spydd. Fordi jeg hoster så mye. Titals antall ganger sett rundt hva kan du si. Så det er jo ikke noe gøy. I dag så har jeg vært på skolen. Fordi jeg bare merker at jeg orker jo ikke å ikke... Bare... Jeg orker ikke å bare ligge hjemme og bare råtne. Så i dag så har jeg pinnet meg på skolen. Det er det verste jeg gjør. For når jeg kommer hjem da så er jeg helt ferdig. Jeg måtte dra en time før. Men det gikk heldigvis greit med fraværsgrensen og sånn. Fordi ja, læreren min sa litt om at det går fint å være syk og sånn. Så da får det bare verre, ikke sant? Så da slapp jeg i hvert fall det der fraværstegnet nå. Og så tror jeg de andre slapp tidlig i dag også. Jeg tror de slapp sånn 10 minutter etter jeg gikk, så ja, det tror jeg egentlig skal være helt greit. Og så kjenner jeg at jeg mangler jo Pepsi Max. Det gjør jeg. Kjenner jeg veldig fort da. Så jeg lurer på om ikke jeg skulle smelte på den på Jokeren eller Coop eller et eller annet. Fått kjøpt noe P-Max, men da har jeg kjøpt den. Jo, nei, det skal jeg ikke, for jeg har iste, ikke sant? Og det er på en måte, det føler jeg med at det er litt sunnere. Men det føler jeg. Har jeg noen mer tips? Nei, jeg vil bare slappe av, roa ned, kula egget, ta ansiktsmaske, altså, steller dere der. Eller jo, det er ikke sånn sykt ofte jeg gjør det, eller jo, egentlig gjør jeg det ganske ofte. Jeg har jo én ansiktsmaske bare, og den bruker jeg bare fordi den fungerer helt sykt glatt å ta bort kvisene mine, rett og slett. Og den er bare sånn deilig, sånn beroligende, spesielt hvis du har vondt i hodet. Ta den. Og så hvis du for eksempel er litt trøtt, litt sliten, har ikke fått sovet så godt i natt fordi du har hostet litt og... Ikke sant? Ting er ikke på stell da. Så prøv den. Skal vi se om den fokuserer. Hallo? Hallo? Nei.
Ikke sant? Der kom den, ikke sant? Det er en sånn vitamin E-greie som man putter sånn under øya fra The Body Shop, ikke sant? Og det er sånn her, nå ser jeg opp på viewfinderen, så det er litt nøyde. Men i hvert fall, det er sykt digg å bare ha under her. Som en sånn liksom bare smelle på, ikke sant? Det er skikkelig, skikkelig, skikkelig digg når man er syk. Man får liksom bare sånn løsne opp litt i trynet da, føler jeg da. Så det var tips fra Beauty Guru Heine. Var det noe mer da? Nei. Tenker det var det, ja. Tenker egentlig at det var alt. Altså, jeg har ikke noe mer tips sånn på sparket her nå. Nå ser jeg at man begynner å bli redusert og sliten allerede. Faktisk skikkelig, så det er helt nydelig. I hvert fall så snakkes vi i neste video. Gjerne lik denne videoen hvis du synes det var en ordrette. Men hvis du synes jeg kommer med mange gode tips. Og så kan du gjerne abonnere på kanalen min hvis du har lyst til det. Comment something nice. Ok, ha det.